ja, men Emma. Hæ? Er det flere jordfeer da? Kan alle jordfeene gå på scenen? Og de rekvisittene dere har fått, de er da deres. Så de må dere ta godt vare på. Bare legge de rundt rundt der fort og drakk noen andre ting. Åh, denne her spyrer var fint, så jeg tar den. Jeg skjønte at du skulle endre litt på stivet, men jeg så ikke at det var det. Jeg er jo ilddronningen til. Åh. Jeg passet det. Så der er det ingen pause, der er det bare å trekke pusten og la Ora løpe på, altså. Jeg gjør alle flere ting, Ling, bare si hva jeg skal gjøre, jeg gjør alt mulig! Det er kanskje litt mer spennende å leve seg inn i dramatiske... Men de gjør det. Men de sømter er mye bedre enn mamma sine. Det kan det ikke være, for det er hun jeg har hørt dem av. Men aller først, medisin! Det er kult. Det er kult, veldig. Ja. Jeg vil ikke noe vondt. Hva vil du? Amma, ikke svar tre. Jeg vil ha deg med på en reise. Elementia er en fin stad. Det er nok både aller mest grunnleggende og elementære av bostad. Det er et stad for magien til naturen. Wow, kul! Og så bare, shit! Nei, hvordan skal vi komme oss hjem? Og Thomas bare, hjelp! Klar, klar, klar! Der jorda alt kan vokse og gro, kunne vi dyrt og uten jorda ikke noe. Her får mennesker og dyrere små. Jeg har aldri lyst på Mars siden. Hva snakker du om? Marsplaneten? Åja, herre. Den siste tiden har vi faktisk hatt litt problemer med skogen og jorda. For å være helt ærlig, den føler seg ikke helt som normalt. Hvis vannfenene tror de kan måle seg med oss, så har de tatt seg vann over hodet. Helt bra god her. Takk. Gjør dere snart i kamp, Ylfeids. For ilden fyser av alt det som var. Tenk deg om det er livet for alle år her. Kom og hold seg med jorda hvis vi ikke lenger har den. Hvor skal menneskene bo da? Ikke noe kan måles med jord. Kloden rommer og savner den er så god og stor. Den er kjærlig og varm over alle skoemor. Fred oppnår man ikke når man er imot hver krig. Ekte fred finner man først når man også er imot å vinne.
Det er faktisk ikke det verste du har sagt. Hva tenker du? Det er ingenting i verden som kan måle seg med luften. Og si noe annet, du vil rett og slett si mot alt som er fornufta. Ikke noe kan måles med vinden. Det kan svart og så deilig stryke mot ditt kinn. For ut der finnes det alt det som er tenkt av. Det er med som alle og hver. Tusen takk for det. Jeg tror jeg hadde dødd hvis jeg hadde vinterlig hele sommeren. Er det vanskelig opp? For en luffe vil jeg si det faller ganske naturlig. Men... For at vi går på flere og skal falle. For at vi går på flere og skal falle. For det minste av oss alle har en rolle i det hele jordet. Er for alle den der viktigste å del. Alle trenger noe å gi. Vårt samspill er det fineste og vårt det som er tenkt av om det er livet. For alle måneder. Peter!
funnet henne, liksom. Åja. Bedre enn det. Det betyr at dere har funnet henne i skjulset til Peter Pan. Ja, sånn. Eplekake med krem og kakao til. Takk for mat på alle fat. Takk for mat på alle fat. Bra! Neverland is home to lost boys like me, and lost boys.